Jeg jobber på Universitetet i Oslo. Jeg jobber med prosessering. Og med meg har jeg David, som masse skjønt ved Universitetet i Oslo, og også jobber med... Jeg jobber primært med distribuerte middleware applikasjoner, men har også lekt litt med parallellprogrammering og heterogene systemer generelt. Hadde fryktelig gøy på et kurs i fjor, der vi drev og programmerte PS3-er, blant annet. Ja, aller først så skal David fortelle litt om terminologi i prosessering til oss. Ja, og da skal vi snakke om... Vi har et par begreper som vi kommer til å bruke. Det første er en instruksjon. Når vi snakker instruksjon, så snakker vi om ganging, deling, bitshift-operasjoner. Alle ting som prosessoren i datamaskinen din, eller på mobiltelefonen din, gjør. Og alle ting på en måte, du kan, som programmerer kan si til han at jeg vil at du skal ta dataene og gjøre et eller annet med dem. Om det er gange de sammen med noen andre data, eller om det er å flytte noen bits til høyre eller venstre, eller skrive til disk, hente ut fra disk. Det er en instruksjon. Så har vi et instruksjonssett. Det er nødvendigvis et sett med instruksjoner. Det er da en plattform har et visst sett med instruksjoner som den støtter. Som vil si at en prosessor trenger ikke nødvendigvis å støtte de samme instruksjonene som en annen. Men den settet med instruksjoner som en støtter, det er et instruksjonssett. Neste er parallell. Når vi snakker om parallell, eller primært parallell programmering, så går det på at flere prosesser, eller flere prosessorer, skal jobbe sammen om å løse den samme oppgaven. Og ja, det er egentlig ganske utfordrende fra en programmeringsståsted, at dette skal flettes pent sammen og si «Oi, nå var jeg ferdig, og nå var du ferdig, nå er vi sammen kanskje ferdig, og så skal vi gjøre noe nytt». Og det siste begrepet vi trenger å vite, det er heterogene systemer. Og det er da, hvis du tar en mobiltelefon, for eksempel denne, eller sier du har en Nexus, så har den flere prosessorer inne i seg, og de jobber alle sammen litt forskjellig, og ser litt forskjellig ut. Og det er da en heterogen device. Gode gamle X86-en, den sitter garantert i PC-en til fryktelig, fryktelig mange av dere. Den kom i 78, ble da opprinnelig laget av Intel. I dag er det Intel og AMD som primært lager de. Mellomtida så har det vel vært en drøss av de innom. Ja, vi har jo hatt selskaper som Syrix og IBM som også har vært innom der. Og det er egentlig ikke så mye spennende med den. Alle kjenner den, alle bruker den. For en cirka 5-6 år siden så begynte det å bli ganske normalt at også de fikk flere kjerner. Det var vel AMD Athlon som var en av de første ute, i hvert fall for mainstream-markedet. Det stemmer. Det som er både litt kult og ikke så kult med Intel-prosessorene, er at hvis du tar en floppy disk med DOS 2,2, eller DOS 1,2 for den saks skyld, som kjørte på den gamle PC-en som du hadde når du var sånn, eller kanskje far din hadde når du var sånn, og tar den og kobler den til en moderne quad-core-something-greie, og booter den, så funker det fortsatt. Fordi du har hele tiden, så har prosessorene utviklet seg. De har blitt større, nyere, raskere, fått flere funksjoner. De har tatt vare på de gamle instruksjonssettene og de gamle måtene å gjøre det på. Og det heter bakoverkompatibilitet. Det er grunnen til at når du installerer Windows 8 eller 7, så kan du spille spillene som fortsatt kjørte på Windows 95, altså Doom for eksempel. Det er egentlig, det synes jeg er fett, fordi det betyr at jeg kan spille de gamle klassikerne mine, som jeg fortsatt spiller.
Hvis noen vil spille Open TTD etterpå, hjertelig velkommen. Og det her er da... Den prosessoren på bildet faktisk er jo en 16-bit prosessor, og 16-bit instruksjonene kan jo fremdeles kjøres på dagens 64-bit prosessorer. Ja. Og det synes vi litt sånn kult fra teknisk ståsted. Det har sine ulemper også, fordi det betyr at hvis du skal lage noe, prøve å komme med noe nytt og fetere, så må du fortsatt bruke masse plass og masse måte, kretser på prosessoren til å kunne støtte alt det gamle. Men den har blitt litt bedre siden denne lille saken vi ser på bildet i dag. De som har åpnet den og bygd datamaskinen selv vet at dagens prosessorer, de ser ikke sånn ut. Og der er da noe av det som har kommet, er jo støtte for 64-bit etter hvert. Det som vi kaller branch prediction er noe av det som har kommet, kommet for en del år siden. Det går egentlig på at når du programmerer, så har man noe som kaller if statements. Hvis noen fulgte med på introduksjonsprogrammeringen i SA, så er jeg ganske sikker på at han gikk gjennom det. Og det betyr egentlig greit. Hvis jeg nå trykker på musa, så skal du gjøre det eller det. Og branch prediction går på at datamaskinen kalkulerer begge utfall på forhånd. Og han står egentlig bare og venter på at du skal gjøre et eller annet, eller at en eller annen instruksjon skal bli ferdig å regne på den. Og så sier han, ja, det var faktisk den som, greia, som faktisk ble tatt. Da velger vi det som jeg har, så han startet juksa og begynte å liksom, gjøre beregninger på forhånd, på begge sider. Og så tar han bare, ok, da kan jeg hoppe juksa og hoppe langt fram, fordi jeg allerede, har allerede lekt på begge sider. Det er en av de tingene som gjør at dagens prosessorer er raskere enn de som var en 2-3 generasjoner tilbake, fordi den teknologien her blir stadig bedre og bedre og bedre. Den andre tingen som gjør dagens x86-prosessorer mye bedre enn de gamle, er out of order execution. Og out of order execution går egentlig på at noen instruksjoner går raskere å gjennomføre fysisk i klokkesykler enn andre. For eksempel plussoperasjoner er vel cirka 4 sykler, om jeg husker rett. Det stemmer. Mens for eksempel en deloperasjon fort kan komme sånn opp i en 18-ish. Og da er det hardware, i tillegg til kompilatorer, som ser på at disse her to gange- og plussoperasjonene, de er uavhengig av hverandre. Hvis jeg starter den ene operasjonen først, den som tar lengst tid, og så mater jeg inn andre instruksjoner etterpå, så er de ferdige omtrent samtidig til når jeg trenger at de skal være ferdige, regnet ut. Og da går ting enda raskere. Ja, skal vi ta en titt på nykommeren, kanskje, David? Ja. Ja. Og det er da ARM. Ny og ny. ARM-en kom i 78, og har blitt utviklet en del siden den gang. Det finnes vel 7-8, de holder på med 8. generasjon i utvikling nå. Stemmer. Det stemmer. Og det kule med armen er at armen er designet for å gjøre noe litt annet enn Intel. Eller ikke Intel, X86-en. Den er primært egentlig laget for å være energigjerrig. Det er i hvert fall den utviklingen jeg har sett i det siste tida. Ved at man på hver generasjon starter litt på scratch og ser nå vil vi designe noe nytt som skal løse en spesifikk oppgave. Og så sier man at vi trenger ikke denne bakordkompatibiliteten. Da kan man starte på scratch hver gang og designe noe som funker for akkurat dette og funker jævlig bra for akkurat det. Og det gjør en av at ting kan løses veldig energieffektivt. Det kan bli veldig billig. Og så kan man, hvis man trenger, legge inn out of order execution. Man kan legge inn branch prediction, men branch prediction og out of order execution, det er kompliserte saker. Det koster penger å produsere. Hvis vi vil bare ha en billig chip, så kan vi la være å implementere det.
Og her jo litt av poenget at det går an å lage ting billig, men det blir ikke nødvendigvis like fett og ikke like sammenlignbart med en x86-prosessor. Fordi det programmet du har som kjører på x86-en, selv om du klokker den ned til 1 MHz, vil antageligvis fortsatt gå raskere enn om du kjører det på en ARM-prosessor som også kjører på 1 MHz. Mest fordi denne x86-en har en jævlig mye fet teknologi i seg som gjør ting på en smart måte. Som igjen gjør at den selvfølgelig koster jævlig mye mer å lage. Og igjen, ARM-prosessorer, de finner vi primært i mobiltelefoner, tablets og generelt ting som trenger lite strøm. Ja. Så vi skrev single-core i titelen på foredraget. Så hvorfor trenger vi egentlig multicore? Trenger vi egentlig flere kjerner? Kunne vi ikke bare skrudd opp hastighetene på de kjernene vi hadde? Vel? Motivasjonen her er jo at vi vil ha bedre og raskere prosessorer hele tiden. Vi vil ha milliarder av transistorer på brikken. Som dere ser nederst i venstre hjørne av grafen. Dette begynte jo på 70-tallet, hvor det bare var noen tusen transistorer på den brikken dere så bildet av. I dag så har de mest high-end-prosessorene nærmere 3 milliarder transistorer på brikken. Og hvis vi snakker om andre typer prosessorer, såsom grafikkort for eksempel, så er jo det med flest over 4,5 milliard transistorer stappet inn i den lille brikken. Og vi ønsker å presse mer og mer transistorer i brikken. Samtidig så har vi jo lyst til at klokkefrekvensene skal skalere. Vi har kanskje ikke klart det de siste årene, men det var ikke noe gærent med motivasjonen, i hvert fall på Pentium 4-dagene, når man så for seg at i 2010 så hadde vi CPU-er på 15 GHz. Gikk ikke helt den veien. Stått stille de siste årene. Hvorfor har den utviklingen her stått stille med klokkefrekvens? Hvorfor klarer vi ikke å få prosessorene til å gå fortere? Jo, varme. Strøm og varme. Stort problem når du skal lage prosessorer i dag. Intel traff jo en vegg, bokstavlig talt, med Pentium 4. Som dere ser på grafen, så er det jo ikke lang vei opp fra varmeutviklingen per kvadratcentimeter på en prosessor til hva varmeutviklingen per kvadratcentimeter er i en atomreaktor. Ja. Og, la oss innse det at atomreaktorer vil du strengt tatt ikke ha stående på desktopen din, for da smelter ting. Ja. Så noe måtte gjøres her. Ja. Og løsningen der var vel enkel og greit. Fuck it. Vi vil ha ting som går raskere. Vi får ikke den ene prosessoren, kjerna, til å gå raskere. Kanskje vi kan bare legge til en til, så har vi to. Det burde jo gå dobbelt så raskt. Eller gjør det det? Fordelen selvfølgelig med mer kjerna er at du kan regne på mer samtidig. Ganske åpenlyst. Ulempen med å ha flere kjerner igjen, det er at det blir dyrere å produsere dem, fordi du må ha mer teknologi og mer elektronikk på prosessordisken, vafleren. Og det er igjen komplisert og dyrt å lage. Og i tillegg så, siden du har 8 kjerner i PC-en din, og så bruker du egentlig kanskje bare 3 av de sånn, til et hvert tidspunkt, så da har du jo fryktelig mye ting som bare står der og tygger drøv og produserer varme. Så det vi, måtte, litt av poenget her er at vi prøver å si at hei, kan vi ta masse små kjerner som til sammen kan utføre en jobb jævlig perfekt uten å kaste bort ressurser, uten å kaste bort penger på å lage ting vi egentlig ikke trenger. Og her kommer da disse heterogene multicore-arkitekturene inn i bildet. Ja. En sånn heterogen multicore-arkitektur som kanskje mange av dere i hvert fall bruker, er Cell-prosessoren som sitter i PlayStation 3. Og på Cell-prosessoren har man da en generell CPU, som er en Power-PC-CPU fra IBM, som gjør sånn typisk operativsystemoppgaver og generelle oppgaver. Og så har man da opp til 8 SPE-er, som er såkalt spesialiserte prosessorer, som er veldig gode til å regne og til å gjøre regneoperasjoner, men ikke så gode til å gjøre sånne
if statements og branching som vi snakket om tidligere på x86. Så det er faktisk eksempel på en heterogen arkitektur med prosessorer som har forskjellige egenskaper. Ja. Selv prosessoren brukes ikke bare i PlayStation 3. Den brukes jo i en av verdens største supercomputere, som heter Roadrunner. Den har 12.000, nesten 13.000 selvprosessorer, kombinert sammen med en rundt 6.500 AMD Opteron-prosessorer for å gjøre generelle oppgaver. Selv er jo en heterogen arkitektur. Den er veldig billig å produsere, og du kan få imponerende ytelse, men den er vel kanskje vanskelig å programmere, er den ikke det? Ja, og igjen da, den er billig, det er flott, og den, hvis du først får den til å funke, så gjør den jævlig mye kule ting. Hvis du har spilt PS3-spill, så tenkte du om, faen, hvordan kan denne maskinen her koste, hva de koster for tiden, cirka 3000 spenn. Det er vel omtrent det en vanlig prosessor-ish koster, eller i hvert fall et grafikkort. Og du får egentlig ganske fet grafikk. Vel, prisen å betale, den ligger på sånne som oss, som skal programmere disse her. La meg røpe. De gutta som driver å lage fysikkmotorene til PS3-er, de er noen syke, syke, syke jævler av noen programmerere, som får alt for dårlig betalt. For den jobben er en drittjobb, uten like. Ja. Vi skal ikke gå så mye i detalj i hvorfor, men jeg kan med hånden på hjertet si at de gutta, de fortjener kreds. De gjør at sånne som meg, eller sånne som oss når vi ikke ville programmere, men bare ha det gøy, kan sitte og egentlig bare chille i sofaen. Ja. Skal vi... Ja, det er jo også utfordringen med de heterogene systemene, David. Ja, generelt. Og det er jo en av poenget vårt her hele veien er at denne mobilen her har en, akkurat denne har vel en prosessor. Nexusen har tre, om jeg husker rett. Og disse tre prosessorene, de fungerer litt forskjellig alle sammen. Det vil si at man må programmere hver av de på en forskjellig måte. Det er forskjellige ting du må tenke på når du skal programmere de. Noen adresserer minnet med Big Endian. Noen er kanskje Small Endian. Noen kan faktisk ulike. Velge. Hm? Noen ja, kan faktisk velge. Ja, du kan faktisk velge på noen av de. Og det er hele tiden, noen er flinke på å regne heltall. Noen er flinke på å regne flyttall. Og så må du hele tiden da ha i tankene når du programmerer dette her, og si at denne her kjerna, den er veldig flink på flyttall, så kanskje jeg skal prøve å sende flyttallsjobbene til den. Og så ta alle disse her andre tingene, som for eksempel er masse branches, til en annen som er optimalisert til det. Det gjør at hvis du først får til dette her riktig, så kan du få ting til å bli jævlig strømgjerrig, fordi du har små enheter som gjør akkurat det du trenger, og ikke noe som helst mer. For eksempel denne PS3-en, den kan egentlig ikke dele. Gange, det er en flink på. Dele, ubrukelig. Og det er sånne ting man må tenke på. Heldigvis, når du lager en app til en mobil, så trenger ikke du tenke på det, for det har noen andre programmerere abstrahert bort for deg. Men hvis du er den andre programmereren som skal abstrahere bort det her, så skal du ha alle tunga rett i munnen. Og det er også et poeng når du parallellprogrammerer. Parallellprogrammering er sinnssykt mye mer komplisert enn vanlig single core. Hvis du har en prosessor som gjør en oppgave i programmet ditt, så vet du at instruksjon 1 gjennomføres før instruksjon 2, og så videre. Hvis du har to prosessorer, så skal begge gjøre instruksjon 1, og instruksjon 2, og instruksjon 3 og 4. Og så skal kanskje den ene ta 5 og 6, og den andre ta 7 og 8. Så vet du ikke lenger noe om hvilken tid disse blir ferdige på. Fordi plutselig så kan den andre prosessoren ha byttet og jobbet med noe annet en stund. Og derfor så får du en kompleksitet som ja, gjør ting i helvete. Og så hvis det går galt, så får du en bluescreen, og så dør du. Ja, ja men la oss kanskje titte litt på andre heterogene prosessorer der ute også. En annen heterogen arkitektur som sikkert alle her har i datamaskinen sin, er jo grafikkortet.
grafikkortet har jo sine utfordringer. Du vil jo ha rendere på skjermen, uendelig komplekse scener. Det kommer stadig nye spill som har stadig ny kul grafikk, og du vil jo ha det siste av det. Du vil gjøre det på ekstremt høy oppløsning. Har du ikke, støtter du ikke full HD i dag, da kan du pakke sammen. Ja. Om noen år så er det 4K man alle skal ha. Og du vil jo gjøre det her på en 60-del av et sekund, for du vil jo ha minst 60 frames per sekunder når man gamer. Så du skal gjøre det komplisert, fort og på høy oppløsning, da trenger du regnekraft. Jeg har en GPU fra Nvidia, GeForce GTX 680, Kepler-arkitekturen. På den GPU-en så er det jo 1536 enkle prosesseringsenheter, pakket inn i 3,5 milliarder transistorer med minne. Så det en, også eksempel på en heterogen arkitektur. Ja. Men, igjen da, når vi snakker ren regnekraft, GPU-ene, de grisebanker CPU-en din når det kommer til ren regnekraft. CPU-en har ikke en sjans i havet. De her knasker tall. De knasker tall dagen lang. Ja. Men de er fryktelig dårlige på å ta if-statements. Ja, og en GPU-kjerne er ikke alltid en GPU-kjerne. Jeg tenker at GPU er GPU, men det er det ikke. Nvidia har en arkitektur, AMD har en arkitektur, og Intel har en annen arkitektur igjen. Så når man skal programmere GPU-arkitekturer, så nytter det ikke bare å si ja, men det er en GPU-arkitektur. Man må tilpasse der etter den arkitekturen man programmerer på. Ja, og når vi snakker programmering, ja, alle disse her støtter for eksempel OpenGL, men det er da noen, gjerne de som lager driverne, som har skrevet et bibliotek for hvordan oversetter man fra OpenGL koden, som er ganske lett forståelig, til å få ut mest mulig ytelse fra systemet vi faktisk nå sitter på. Og det er derfor du for eksempel får, når du oppgraderer driverne, ofte får en boost. Fordi, oi faen, nå oppgraderte driveren, og da fikk jeg plutselig 20 FPS mer i BF3. Og det er fordi noen har kommet på noe smart, eventuelt tatt bort noe dumt, i overgangen mellom API og faktisk kode som kjører på disse her arkitekturene. Ja. Og da skal vi snakke litt om der vi tror veien går videre. Ja, det vet vi jo ingen. Nei, det er litt... vi skal prøve å ikke være så basante som var det Gates som en gang i tiden famously sa at vi trenger aldri mer enn... Ja, det var vel det. 640 kilobyte. 640 kilobyte RAM, eller ja. Minne, ja. Men det vi tror kommer, det at vi i fremtiden kommer til å se flere og flere heterogene systemer. Det ser vi allerede i dag. Mobiltelefonene vi har, de utvikler seg. Det kommer flere. Vi dytter inn nye spesialiserte enheter inn i de. Og jo mer vi prøver å ta med oss ting, med mindre batteriteknologien plutselig revolusjonerer seg fryktelig mye, så kommer vi nok fortsatt i fremtiden å ha et større og større behov for enheter som bruker lite strøm. Ja, og det er jo en grense for hvor lenge man kan krympe de brikkene her. Man vet vel ikke helt hvor langt ned man kommer til å nå nå. Nei. 32 og 28 nanometer er det som produseres nå. 22 er rundt hjørnet. Man tror vel man kan komme rundt i 9 i hvert fall. Men det er jo fremdeles uvisst hvor langt ned man kan krympe her. Ja. Og her er jo da også det er en del diskusjonsforum ute på nett som mener at ARM-prosessorene kommer til å utkonkurrere gode gamle x86-en på PC-en. Ja og nei, tror vi. Ja, vi ser definitivt meningen med å bytte ut x86-prosessoren på PC-en, fordi den er litt gammeldags. Eller, den er gammeldags i den forstand at den må støtte masse gammeldags teknologi som vi ikke trenger i dag lenger. Ha med mye bagasje, rett og slett. Ja, den har med mye bagasje. På en annen side så prøvde Intel å bli kvitten. Det klarte de ikke. Det klarte de ikke, nei. Kanskje noen husker Itanium? Ja. Itanium kom, og så kom AMD med en 64-bit versjon, og så sa plutselig Intel fuck.
Og det også en annen poeng at spillene deres, de funker fortsatt, også de gamle. Det på grunn av bakoverkompatibiliteten at de funker. Mens hvis du kjører Windows 8, skal komme en ARM-versjon, har vi blitt lovet. Det stemmer. Men den kommer ikke til å ha bakoverkompatibilitet. Kan vel si at du ikke får kjørt de gamle programmene dine, eller du får kanskje, hvis du er heldig, kjørt programmene dine. Ja. Så vi tror at X86-en kommer til å leve videre i beste velgående, men at vi definitivt kommer til å se mer og mer ARM på andre arkitekturer, og ja, også litt på PC-markedet. Og jeg tror også vi kommer til å se mer og mer heterogene systemer. Det kommer til å komme flere prosessorer på selve prosessorkjernen, som er veldig gode til en liten operasjon. Ja. Mer spesialisert hardware, og flere spennende utfordringer for oss som driver med informatikk. Ja. Hvis dere vil snakke mer om med oss, om enten parallellprogrammering, eller heterogene systemer, eller generell informatikk, er dere hjertelig velkommen til standen vår, rett på andre siden her. Ja. Takk for oss. Tusen takk for oss. Da sier vi mange takk til